I dag har vi hatt et frokostmøte, baneseminar. Vi har samlet fagpersoner for å diskutere utbygging i Oslo, og da spesielt inn mot bane og T-banetunnelen. Det er viktig når vi skal gjøre så mange store samferdselsprosjekter som kommer til å påvirke byen veldig, både i byggefase og ikke minst forhåpentligvis når det kommer i drift, at vi er godt koordinert og at vi har tenkt godt gjennom hvilke løsninger vi kan gjenbruke fra et prosjekt til et annet. Nye sentrumstunnelen for T-banen er et kjempespennende prosjekt. Vi gleder oss til å høre enda mer om hva som kommer der. Dette er så stor skala i så komplekse områder i en stor by, at vi kanskje ikke er helt der ennå når det gjelder metodikk. Ruter har ansvar for å lage en reguleringsplan for ny sentrumstunnel. Planarbeidet betyr jo at vi må samarbeide veldig tett med andre offentlige aktører, naboer, næringsliv, for å få en trasé som vi har tro på kan gjennomføres på en effektiv måte. Dette er en enorm mulighet for rådgiverbransjen og anleggsbransjen, både til å bli enda mer nysgjerrig, men ikke minst vise hvor flinke de er og hva de kan få til mot disse store utbyggingene.